Ja, trolig. Det var i hvert fall noen steg fram, synes jeg, selv om det bare ble uavgjort. Ja, og vi må starte med å gi masse kredit til spillerne som jobbet veldig hardt. De jobbet... det var ingenting å utsette på innstilling, på innsats, og likte det. Så synes jeg vi møtte et godt lag. Sarpsborg er bra. De er... har høy selvtillit og kom her og var, jeg synes de var gode på ballen og ga oss mye trøbbel. Så vi må liksom begynne et sted, og det er å jobbe steinhardt, og det synes jeg vi gjorde. Og så er jeg er fornøyd med noen ting, og så er det noen ting som vi skal gjøre bedre også, selvfølgelig. Du sier start et sted, det er 7. serieomgang da. Jo, men da mener jeg at vi kommer ifra Kristiansund med en kjip opplevelse derfra, og vi må ta tak i noe, og så må vi jobbe oss sakte men sikkert inn i det. Når vi møter da det som kanskje har vært Eliteseriens beste lag så langt på hjemmebane, så er det ikke da gitt at vi skal ut og dominere den kampen, slik som vi gjerne ønsker at vi skulle. Derfor kaller jeg det å starte et sted. Nå kommer det to tøffe kamper, Odd og Stabæk. Ja, det er tøffe kamper hele tiden, synes jeg. Jeg synes det er jevnt uansett hvor vi drar og hva vi møter. Så når vi da spiller mot Sarpsborg i dag, så var vi i Kristiansund sist og møtte et energisk og hardt arbeidende hjemmelag. Så det er uansett hvor du drar, så blir det tøft. Nå skal vi til Skien, og det vet vi er tøft, ja. Men blir det mer moro å gå på jobben til måneden eller tirsdagen enn det var i forrige uke? Jeg synes det er gøy å gå på jobb. Stort sett så synes jeg det er hver eneste dag, men det blir lettere å gå når du slipper å møte opp med tap i baggen, det er klart. Og så skulle vi gjerne ha 3 poeng i dag, men jeg håper publikum la merke til at gutta jobbet hardt. Det legger i hvert fall vi merke til, og da må vi være fornøyd med det, og så skal vi jobbe hardt med å bli enda litt bedre også.